Bra! Stå emot! Avstand i finta, Marius! Avstand! Ja, veldig bra jobba, gutta! Herlig! Bra forsvar!
Herlig! Kjør du! Ja, bra jobba! Bra forsvar! Ja, bra! Thank you.
Bra!
Stoppe nå, kort tid igjen! Thank you.
Det forsvar. Glemte at du bytta side. Thank you.
Videre, videre. Fart i ballen, og det en mer! Yeah.
trodde. Ha ha ha.